nå driver vi og ringer salen til konsert I morgen. Det en julekonsert som heter Himmelton 2023 med Arvid Petersen og artister. Det Hermon Forlags 40-årsjubileum, og vi gleder oss til å se 200-250 mennesker fylle salen I morgen og bli begeistret og fulle av julestemning. Dørene åpnes klokken 6:30, konserten begynner klokken 7:19, varer cirka 2 timer, og det enda noen få titalls ledige plasser. Du melder deg inn på checkin.no, der finner du Himmeltonen, Oslo Kristne Senter, Hermon, da har du noen søkeord, så finner du det, og det I morgen tirsdag 19. desember klokken 19. Velkommen!